Da var vi tilbake igjen, gutter og piker. Velkommen til første timen av her med Bergen offentlig bibliotek. Jeg heter Lasse, og jeg er ikke alene. Neida, det er jeg ikke. Med meg i dag har jeg Helene. Eller har jeg ikke med meg Helene? Nei, for hun er på Bobcamp i dag. Jeg har med meg Grim, som dere hørte. God dag, Grim. Hallo, Lasse. Er du klar? Det ser rimelig kaldt ut her på skjermen, altså. Er det været vi har her i Bergen akkurat nå? Dessverre ikke. Det er masse sol og varmegrader. Så da er det på tide å spille spill. Ja, jeg er helt enig. Jeg går også med meg Jeanette i dag. Hallo, Jeanette. Hei, hei, Lasse. Er du et sommermenneske, eller er du et vintermenneske? Jeg er et høstmenneske. Er det fordi du liker sånn både sommer og vinter, eller fordi du egentlig ikke liker det i det hele tatt? Fordi at jeg egentlig ikke liker det i det hele tatt. Nei, ok. Men hva er det med høsten? Nå er det åpenbart sesongene som er viktig. Hva er det med høsten da som du liker best? Det er akkurat perfekt mørkt, og akkurat perfekt temperatur. Ja, nei, det høres ut som fantastisk gode grunner. Men i dag så er det nok Helheim Hassel vi skal prøve. Dette her er jo et norsk utviklet spill, utviklet av Perfectly Paranormal fra Hamar. Dette er deres andre spill, de kom jo ut med Manual Samuel før. Jeg har ikke spilt noen av dem, men du, Jeanette, du har jo spilt Manual Samuel før i alle fall. Kan du fortelle litt om det, bare sånn før vi setter i gang? Ja, det er jo et ganske surrealistisk spill. Ja vel. Med en ganske interessant historie, der du spiller Samuel som dør. Og så får han da muligheten av døden, som er ganske kul eller fyr, til å få en ny sjanse i livet, men da man klarer seg gjennom 24 timer, men gjøre alt manuelt, altså gå, ta ett og ett skritt, blunke, puste, og det er da du som må gjøre disse tingene med kontroll, og det er crazy vanskelig. Ja, for når du nevner det, altså du må styre karakteren manuelt i da, dette her Perfectly Paranormal sitt Manual Samuel, så får jo jeg de gir meg assosiasjoner til det der QWOP. Jeg vet ikke om dere spilte det noen gang på PC for lenge siden. Poenget der i hvert fall at du er en sånn der olympisk løpeperson, men du må da styre armene og beina og knærne og så videre med da de fire knappene QWOP, som er veldig, veldig, veldig vanskelig. Ja. Og som sagt, det inntrykket får jeg når du beskriver da Manual Samuel om at du må styre manuelt veldig mye som vanligvis man tenker at går automatisk, eller som spillet gjør for deg. Ja, det høres riktig ut. Men du sier at du må blunke manuelt. Hvorfor, altså, hvordan har det en innvirkning på spillet der? Så hvis ikke du blunker, så får du ikke fuktet øyeepple, og dermed så blir jo alt blurry, og du blir rød i øynene. Er det sånn at, den måten du klarer å gjøre disse tingene på, er den nye måten du blir lagd som menneske. Så hvis du ikke klarer å blunke ofte nok, så blir du gjenskapt med kronisk tørre øye og blurry vision. Ikke det. Det kan være at det er det som er skjebnen for oss, altså. Men i dag er det ikke Manual Samuel vi skal se på. Vi skal se på spill nummer 2 som de kom ut med her nå i fjor, og som NFI også har gitt til bibliotekene via innkjøpsordningen for spill, så vi i bibliotekene har også tilgang til disse her. Har vi dette her til utlån enda? Jeg er usikker på om vi har fått det til Switch eller på, som fysisk utlånsspill. Har dere oversikt over det? Jeg tror vi bare har fått det digitalt. Fysisk. Jeg tror vi har fått det digitalt, ja. Ja, nei, for da er det jo dette her. I dag strømmer vi jo via en Nintendo Switch. Så muligheten er jo at vi kan skaffe dette spillet her og få installert det på våre Switcher som er til hjemlån eller til bruk i biblioteket. Så hvis du synes dette ser spennende ut, så er det jo bare å komme inn på biblioteket, så har du mulighet til å prøve det her hos oss. Men vi kan jo først ta og snakke om våre forventninger om dette spillet her da. Har noen av dere spilt dette her i det hele tatt? Nei. Nei? Ja, du heller greit? Nei, det er... Du har ikke sneak-spilt nå før vi begynte? Nei, Jay sa noe om det tidligere i dag. Spoilet litt av hva som skjer helt i begynnelsen. Så... Okay. Men rent mekanisk, hva du på en måte skal gjøre, det vet jeg ikke. Ja, nei, selv har jeg jo kun fått synopsen om at dette her handler om
en person som har kommet til Helheim, men han har kommet til Valhall. Men han er jo på ingen måte en stor kriger. Så hele igjen, det virker som om Perfectly Paranormal, de liker konseptet om at folk dør, og så skjer det et eller annet rart som de må forholde seg til. Det er i hvert fall det som går igjen i de to spillene her, da. Og det er vel, jeg forventer at det er en humoristisk vinkling de har på dette her. Heller da, enn den naturalistiske. Men hva tenker du, Jeanette? Du har jo spilt et av spillene deres før, så du har jo kanskje en bedre følelse på hva du skal bli levert. Hva tenker du? Altså, jeg forventer humor. Både i spillet, men også altså, til og med trofiene som jeg fikk i Manual Samuel er kjempemorsomme. Så jeg forventer at det er ganske morsomt. Ja, men jeg håper at du har rett. Jeg prøver å finne en PG-rating på dette her nå, men jeg klarer ikke å finne det. Men jeg ser jo for meg. Du tror det er 12? Ja. Ja, da er det hvis du er yngre, 12 eller yngre, så bør du ta og snakke med en voksen person om at det er greit at du enten ser dette sammen med dem, eller at du kanskje kan se dem sammen med dem senere. Hvis du er 12 eller over 12, og det håper vi, dette her er jo Twitch, og der er det jo vel 13 års grense for å delta i alle fall, så er du hjertelig velkommen til å fortsette. Men vet du hva, Grim? Jeg synes du bare skal sette i gang, jeg. Let's go! Dette her er jo da en puzzle-plattformer, er det det de kaller det? Det er en type puzzle-spill i hvert fall. Jeg visste ikke at det var puzzle-spill, så da var... You are immortal, you cannot die from fall damage. Det er nice. Det er godt å vite. Men det er jo på engelsk, da. Det er det. Er det en språkinnstilling du kan endre ting på? Ja, muligens. Hva er start? Never a moment of peace for a viking which I am and that's Odin's wheel. And giants are so dumb I almost can't believe they're real. Jeg liker stilen, grafikkstilen, yes. Det er litt sånn agurknytt. ja, kanskje det. Jeg får litt sånne flash-animasjoner, assosiasjoner her. Ja. Det er mye personlighet i det. Hvis han der var den stauteste Valhall hadde å gi, så er jeg nok redd for at ved Ragnar også står ikke så bra til for gudene. Men du hører jo, nå har jo ikke jeg og Jeanette gameplay audio til seg, men du hører jo snakkingen. Snakker de på norsk, eller snakker de engelsk? Nei, det er engelsk. Veldig sånn cartoon. Snakker de med norsk aksang i alle fall? Nei. Men disse bjørnene gjør som de skikkelig. Okay. Ja, for det føler jeg en missed opportunity hvis de ikke liksom har litt sånn der dårlige brokk i en norsk-engelsk. Why couldn't you do the right thing at the right time? Don't worry, dog! Hun virker litt blodtørst, jo. Kompisen min. Ja, lille mi. Kanskje det? Don't be mad if I'm already dead. Ja, hun har i alle fall et mål i livet. Gosh darn it, I hate battles. How am I supposed to get out of this one? Okay, so I can kun go til venstre høyre. I was working on this Runix cube before everyone started battling. Åpenbart så alle her, de er vel ikke i Valhall ennå. Hele gjengen er vel levende, men de har lyst til å dø. Fordi de vil til Valhall, det er vel det som er plottet så langt. Ja. Jeg ser at dialogen og det han kommentarene til Bjørn på alt mulig er jo veldig humoristisk, så det virker som det er en veldig lett stemning i hele spillet. Ja. Hvis dette her er representativt, så klart. Hi, hon! Mom, are you ready for the battle? Men ta og sjekk, kan du komme inn i options og se om du kan stille opp språket? Hva er options-knappen på en Switch-kontroll?
Den minusen oppe til venstre pleier det å være. Okay. Remember, you want to get brutally murdered in battle and go to Valhalla, right? Sånn var det i gamle dager, gutter og piker. Yes, eller kanskje ikke. Dette er jo kanskje litt alternativ historie. De virker jo litt gale hele gjengen, føler jeg. Ja, men de er jo vikinger. Sier du at alle vikinger var gale? Ja, ikke de da. Jeg synes at det er litt fordomsfullt av deg. Det var sikkert at some I'm sure were good people. Ny norsk. Det var vel noen som sa det. Ja, options. Subtitles. Nice. Åh, ny norsk, go! Ja! Det ser ikke ut som at selve teksten... Det ser ut som det bare er teksten som er endret, ikke... Ja, kanskje. Ta til et. Men det er jo en haug med språk da, det er jo kult. At det er lokalisert skikkelig. Ta til! My dumb little sword. Barely used. Ja! Snakker han engelsk? Snakker han norsk? Nei, snakker på engelsk. Ja. Ja, ja. Men det er jo bra at han har norske subtitles i hvert fall, da. Ok, var det noe jeg gjorde feil? Nei, akkurat nå leter du av et sted å gjemme deg, tror jeg. Når det er sånne shinies, vet du, kring, det er interaksjons, en indikator. Ja. Guess I'll hide out in the woods until this ridiculous battle blows over. Again. Again. Oh, it is? Okay. Good to know. See you in Valhalla, Bjørn. We will battle together forever, brother. You know it, Astrid. No thanks. De er jo veldig, jeg føler at de er veldig godtroende, de der landsbykompanjongene dine. Ok, det er veldig rett frem hva man skal gjøre her, ser du sånn. Jeg synes det er ganske enkel foreløp i alle fall, hvordan du styrer. Ja, veldig altså, straight forward plass på meg. Oi, hvem er det der? En geit? Nei, en geit, ikke jeg. En elg! Og en filosofisk elg. Jeg kommer ut av dette treet. Det var en klok elg. Du, Jeanette, må jo si fra hvis du kjenner igjen noen... figurer fra Manuel Samuel, i tilfellet er sånne recurring characters de liker å bruke. Ja. Ikke sett noen enda, i alle fall. Ugh. Some of them like to take their pants off before battle. They didn't even finish their boar. Ja, de burde gjort seg ferdig med middagen før de reiser videre, da. Oi. Jeg trodde først han med sverdet skulle komme for å ta til deg, men det var nok bare en del av bakgrunnen. Hvem hører 10 koins? Oi, en kiste. Denne kaven er for dark å hide in all night. Er han mørkredd også, han der Bjørn? Ja, tydeligvis. Jeg føler at han... Ah, stilig hardt. Really giants, føler dere det der er god branding, god, en god reklamering av varene sine? Å ha det på en i hats på den måten. Sure, okay. I'll take one. Good choice, brother. You'll get killed in no time. Hva sa du det? Det er vel kanskje litt risikabelt. Eller kommer han kanskje bare til Valhalla raskere. Ja. Jeg lurer på om runene som står skrevet, om det faktisk står noe. Det er et godt spørsmål.
Jeg håper jo det, men... Ja, det hadde vært... Jeg vet ikke hvor mye research de har gjort, eventuelt hvor... Det kan jo hende at de er super vikingfrelst, de er perfect the paranormal, da. Oh no, you dropped your... Stank, bro. Nei. Nå skulle jeg bare se om det var noe spennende der oppe, men det så ut til at det var for spennende til at det bare kunne være... Kanskje du kan gjemme deg i den hulen? I've always wondered what it looked like in here. Don't know what I expected. Jeg vet ikke hvorfor, men liksom du går ned i en hule og du prøver å gjemme deg. Jeg tenker Minecraft med en gang. Oi, det er noen øyne. Oi, skummel. Jeg får ikke lov til å hoppe når jeg har en sånn... Oi. Ah, jeg klarte det nå. Hey there, kiddo! Ah! Name's Arnaex, Steve. I've been in this cave for 30 years. Okay. Looking good there, Arna. Oh, I've been eating whatever I find in the dark. It does wonders for my skin. One time I even ate my pants. Han should be a dialogue. They were delicious. Listen, man. Climb down these rocks and head back, okay? You're like two steps away from the village. And do what? Battle giants? I think I'll just stay here with my beautiful wife. En vakre kona mi Steinhilde, hun er herlig. She's prettier with the lights off. Wait, kid! You don't happen to have a spare pair of pants for old Arne, do you? Jeg har sansen for dialogen, så langt. I'll, see if I can find some pants for you. Whoa! You hear that, Stonehild? We can have that romantic dinner for our 30th anniversary. Oh no. Guess waiting out the battle in this cave is out of question. Da lyste du opp hulen hans. Det var jo kanskje litt frekt å komme inn i en annen persons hus og bare endre belysningen. Nå er det jo lenge siden vi alle har hatt besøk, og vi er jo fremdeles i kommende året. Men hvis dere hadde fått noen på besøk, og de plutselig hadde endret belysningen, for eksempel at vi hadde... Har dere dimmere hjemme først og fremst? Delvis, i noen rom. La oss si stuen, der du ville mottatt gjester. Har du dimmere der? Nei. Nei, ok. Men tenk deg at du hadde hatt det. Hvis du hadde fått folk på besøk, og så hadde de endret belysningen. For eksempel, hvis du kanskje du liker å ha det litt dimt, og de hadde sett lyset kjempelyst, eller omvendt, du liker å kunne se hva som skjer på bordet foran deg, men de liksom heller vil ha en sånn her shady innstilling. Hvordan ville du reagert på det? Hadde det vært helt i orden? Folk må jo få lov til å lyse som de vil, eller har du tenkt at dette var at det hadde gått over noen grenser? Det er veldig lenge siden vi har hatt besøk, som du sier. Jeg tror kanskje jeg bare ville ha latt det gå og tenkt it's fine. Du tenker at koronaåret har gjort at vi har blitt mer konfliktsky på sånne ting? Ja. Jeg tenkte, de skal snart gå uansett, det går bra. Ja, det er jo sant. De vil jo uansett ikke være der hele året. Så sånn sett er det jo bare et lite avbrek. Hva musikk tror du Bjørn hører på? Hørte du noe musikk, Dagen? Ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det. Var det rock? Var det klassisk? Var det... Det var... Det hørtes mest ut som det kom ut fra en sånn gammel radiospiller. Han nådde den moden alder av 14, altså 50 vikinger. Wonder if I can reattach them before I pass on. Two arms and two legs. They should be around here somewhere. Åja, nå har han mistet armen og beina dine. I'm kind of disappointed I can't fly as a ghost. Don't think I can go through walls either. Man, being a ghost sucks. Jeg er gjerne med han, altså. Skal man først være død og være et spøkelse, så bør du jo kunne få litt sånne der overnaturlige egenskaper, annet enn å være et spøkelse, da. Sånn som å fly, og sånn som å gå gjennom vegger. Ellers er det vel lite vits i å være et spøkelse. Du må i alle fall være usynlig, tenker jeg. Tenker, er det det viktigste med å være et spøkelse, er det å være usynlig? Eller tenker dere det viktigere med flyging og sånt? Nei, jeg tenker at jeg ville helst ha vært usynlig hvis jeg skulle hatt et spøkelse. Ja, rivelig usynlig, tenker jeg. Sånn at man av og til er usynlig. Så lenge jeg... Vil det ha vært en grei... Hva sa du, Lager? Så lenge jeg lærer hvordan jeg kan lage sånn
potteri, så jeg er fornøyd. Hva mener du da? Det var en referanse jeg ikke forstod. Det skal være en ghost. Kanskje være ghost uten å lage keramikk sammen med... Hva er det hun heter da? Ikke Goldberg da, du skal... Det er åpenbart en av filmen jeg ikke har sett. Som heter Ghost, er hun, ja. Ghost, Whoopi Goldberg, Goldberg eller Demi Moore og Patrick Moore, Swayze. Ja. Demi Moore, ja. Whoopi Goldberg er vel... Ja, jeg skulle til å si at det hørtes ut som noe som er fra sluttet 80-tallet, han er fra 1990. Romance slash fantasy. Jeg har jo sett coveret da, det har jeg jo. Just one more. Men kan spøkelse i den filmen bevege seg gjennom vegger og sånn? Ja, ja, ja. En skikkelig spøkelse. Ja, jeg kan jo ikke spoile det for mye. Altså, nå er det en film som kom ut for 31 år siden. Jeg føler at vi er litt forbi den der spoile-alders, den grensen. Altså, når det har gått en viss tid, så er det blitt foreldret, føler jeg. Eller er det ikke? Er det bare jeg som er litt for... Tar jeg for lett på det her, kanskje? Det må være noen hundre år før du kan begynne å spoile. Ja, du tenker såpass. Altså, alle som kan i teorien oppleve den i sin livstid, de må være døde. Mm, rett og slett. Så Bibel er inne på, liksom. Ja. He dies in the end. Spoilers! Ja, er det skjebnen som... Was your soul teleported here? I don't think so. I just died over there. Hmm. All right. Cause of death? I cowardly fell to my death. Han virker veldig stolt av det. Nah, this doesn't seem right. Yeah. You don't look sick, old, or lame to me. What? I just told you I accidentally fell to my death. That's super lame. Shut up! Says here that you're a brave hero. Now get out of here before he sees me talking to you! Who is he? What the hell is happening? Hello, friends and foes! It's me, your old father! And welcome to another episode of... Why was Mudgen talking with my soul? Jeg er jo veldig glad i den der, han er Peter Madsen sin Valar-tegneserien. Så det er jo det, sånn jeg ser på meg at Odin skal se ut alltid. Så han der er jo alt for ungdommelig, tenker jeg. Har dere lest de tegneseriene? Jeg har ikke lest de, men jeg har bladd litt i de. Men de er jo så gode. De ser veldig, veldig fine ut. Kan lånes på biblioteket. Det kan de. Vi har faktisk den komplette, gjenutgivde samlingen i hardcover. Over 5 bind, tror jeg det. Mm-hmm. Vi er super til. Det kan være. Ja. Ja, for de kom jo ut på norsk. Jeg tror det var vi Outland forlag her for noen år siden. Og så klart har jo vi de. Så du trenger et kult lesetips der, Halve. Ja. Det de da tar for seg der er jo så klart i de store trekkene, de gøyeste delene av norrøn mytologi. Og så er det jo da gjenfortalt via gøy tegneserie. Tenk deg litt som Asterix og Obelix når du tenker på altså hva type humor og hva type tegneserienivå det er på dette. Så det, du kan gjerne være 10 år og få mye glede ut av det, men du kan også gjerne være 40 år og få mye glede ut av det. Det var introen. Nå snakket jeg så mye at jeg ikke fikk med meg hva Odin sa. Hva var det han fortalte oss, Grim? Nei, at Bjørn fortjente å være i Valhall, tror jeg. Ja. Men fant du buksen til han som var inne i berget? Nei, jeg døde før jeg fikk gjort det. Åh. Så fikk jo ikke han hatt det der anniversary med Steinhild, eller hva han er. Ja, han fikk det bare uten buksene mine. God, where the gosh darn is it? Ouch! Stay away from me, you stupid bush! I'll kill you! Her har vi jo døden fra Manuel Samuel, antar jeg. Så her har vi en recurring character. Man, how is this place so bad? Han slikket luen sin selv på det. Ja.
100%. Det høres litt sånn kul ut, Grim. Kul, det høres ut som han kunne ha passet inn i South Park. Ja, det må det være han. Hvordan definerer du høres sånn kul ut? Hva tenker du er faktorer som må til for at han skal høres kul ut? Altså, sånn som jeg husker han, Larry og Samuel, døden, så var han veldig sånn, hey dude, og han drev å skate. Ja, jeg vet ikke. Han er sånn en chill California dude, liksom, det er så poenget. Yes. Ja, ok. Så nå vet dere, kids, hvis dere ønsker å bli kule, så må dere være en chill California dude. Det er, da, det, er det hotte tipset fra Jeanette i dag. Men dere som faktisk ser dette live, eller som ser videoen, dere får jo høre hvordan han høres ut, noe som jeg og Jeanette ikke får gjøre. Så dere vet jo med en gang hva en chill California dude høres ut, selv om jeg og Jeanette åpenbart ikke vet det der. Har ingen gravd ned, stakkars bjørn, for så lang tid? Hvordan gjør han det? Wake up, you ancient loser! What the hell is going on? Where am I? Who are you? Du er tilbake. Holy gosh darn it, it worked! Yeah. Are you okay? Can you see me? Wait, of course you can. Men det er jo litt rart. Vi er jo nå i nåtiden, antar jeg. For jeg synes jeg så en leveringsbil eller noe greier i sted. What is happening? Og ikke just den bekledningen til døden er jo litt spesifikt. Litt kontemporær, det er helt sånn. Det der er sånn som jeg går kledd i det daglige, hvis noen lurer. Spesielt den luen. Altså, mitt inntrykk fra dødens bekledning er jo at han er finsk. Er det bare mine fordommer, eller? At døden er finsk? Ja, på grunn av bekledningen. Jeg tenker at det der er en klassisk finsk ensemble han går i. They've changed it. Det er alle finner som er utenfor å høre på. Jeg ser på dette. They changed the gate. It just says, seriously, dude, just push the skeleton. Poenget mitt er at de er flinkere til å gå med strikkeklær i Finland enn i Norge. You're pushing my skeleton buttons, you stupid gate! Ja, jeg var ikke Finland jeg tenkte med en gang når jeg så det avtrekket der, men... Nei, hva var det du tenkte da? La oss grave ned i fordommene her. Jeg tenkte mer at noen bare hadde funnet helt fullstendig randome klær og tatt de på seg. Did anything happen to the gate? Jeg tror de har noe. Dette her er en fashionista. De har noen mening med det. It's a statement. Hold on! I think something opened over here. That button opened a hatch to this unnecessarily narrow hole. Well, I ain't going in there. I don't handle narrow spaces very well. I don't think I can fit in there, Pesto. Then what are you good for, you little? Ah! Wow! What the? That's messed up. What the hell did you do to me, Pesto? How am I still alive? Sier døden. I might have messed up the resurrection spell. Look, it ain't a big deal. Once I send you back to... What did you call it? Men så langt virker dette veldig narrativt, mer enn gameplay-fokusert. Så jeg håper du åpner opp på et eller annet tidspunkt. Altså, narrasjon er jo gøy. Historien er jo veldig morsom, virker det sånn. Men på et tidspunkt merker jeg at jeg, okay, nå tenker jeg, nå vil jeg styre med hendene mine, nå vil jeg løse utfordringer, heller enn å følge en fortelling. Så vi får jo se om dette er bare en del av tutorialen, eller om man fortsetter å være like narrativ, like fortellingsbasert gjennom hele spillet. Hvordan føles det å være et hode? Det er basically det samme. Oi! Og nå kan du hoppe mye høyere. You did it! Wait, you can see with your body? I don't know. Jeg føler at nå begynner vi å komme into the meat of the game. Yes. The limbs of the game. Oh man! I gosh darn gave you superpowers! I
Vet du, nå fikk jeg plutselig assosiasjoner til The Lost Vikings, hvis dere spilte den en gang. Det var jo Blizzard som utviklet det, og morsomt nok. For mange år siden, ja. Ja, for dere unge yngre seere, så er jo The Lost Vikings er dere kanskje utkjent med. Men det var Blizzard Entertainment, de som i moderne tider laget World of Warcraft og Starcraft, og så klart Overwatch, som dere kanskje er mer kjent med, og Hearthstone og så videre og så videre. De lagde også et spill på Super Nintendo, og de kom over på PC, tenker jeg, som heter The Lost Vikings. Og poenget med det er at det var tilsvarende type puzzle-plattformer, der du måtte løse sånne oppgaver med tre forskjellige karakterer. Og de tre forskjellige karakterene spilte du samtidig som du byttet fram og tilbake mellom dem, men alle sammen hadde sine styrker og begrensninger. Så noen puzzles kunne du bare løse med at den ene karakteren kunne bruke sitt store skjold til å la folk gå over. Noe kunne du bruke til at den kjappe karakteren kunne løpe og hoppe over store hindre, og noe så måtte du ha krigeren som brukte buen sin og sverdet for å komme seg videre. Og poenget med at du bytter fram og tilbake da, fra forskjellige karakterer med forskjellige egenskaper, for da å løse disse puzzlene her. Og det er jo det jeg tenker er når du kastet av deg hodet og begynte å løpe rundt som en hodløs kropp og så videre. Ja, nei, jeg kjenner til The Lost Vikings gjennom Heroes of the Storm. Ja. Ja, for de er jo også blitt resirkulert i World of Warcraft som en boks, som en miniboss i et av dungeonene der. Men det er jo så klart også, altså det er jo et konsept de sikkert også har brukt i Hearthstone og så videre. Det er i hvert fall mulighet for å spille de i Heroes of the Storm, ja. Det var det jeg glemt at... Men spiller du alle tre, eller spiller du bare en av dem? Spiller vel alle tre, er jo ikke man det? Ja. Det er litt gøy. Ja, for det er jo en haug med kule Super Nintendo-spill som Blizzard laget i hin hårde dager, som jeg liker veldig godt. Lost Vikings, så klart, som jeg nettopp har nevnt, er jo veldig kult. De har også laget et som heter Blackthorn, som er et sånn veldig Prince of Persia-aktig 2D-puzzle-plattformer. Og så laget de også et racing-spill som heter Rock'n'Roll Racing, som jeg ikke vet om dere har spilt, men det var superkult, og det har jeg ikke bare spilt i det masse når det var på Super Nintendo, men også i tenårene når jeg emulerte det, så har jeg også spilt det veldig mye på PC-en min, både alene og sammen med venner, for det er et superkult spill. Har dere spilt noen av de Blackthorn eller Rock'n'Roll Racing? Nei, jeg har ikke vært borte i de. Men det høres gøy ut. Jeg tror i alle fall Lost Vikings var vel også på den der minisnesen, kanskje også Rock'n'Roll Racing. Så hvis dere har tilgang til en sånn, så er det jo verdt å sjekke om den er på det. Men det som i alle fall fangte meg med Rock'n'Roll Racing spesifikt, altså det var jo et kult resespill, isometriske resespill, der i tillegg til å kjøre racing så klart, så var jo dette her reserbiler med raketter og kanoner og feller og så videre og så videre. Så det var jo så klart litt mer enn å bare kjøre bilen, som gjorde det veldig, veldig gøy. Men nå alt av banemusikken, jeg er jo veldig opptatt av musikk i spill, alt av banemusikken var liksom sånne klassiske rockehits, som de da hadde laget sine egne MIDI-versjoner av, og som da var i spillet. Kult. Og det er jo kjempe mye kult der. Så bare for musikkopplevelsen, så er det også verdt å forsøke det spillet i alle fall igjen. I en liten stund, bare liksom så du får inntrykk av helheten av opplevelsen. Da spør jeg, Grim, hver gang du får en sånn der, jeg synes du får en fanfare. Ja, ja. Saver spillet da. Er det som er greien? Det er ikke sent da. Men anfall det. Ja. Just let me see it. I've always wanted to see Helheim. I think I've earned it after all that spelunking. All right. After all that spelunking. But you can forget about that gift basket. Men if I get a gift basket. Milky to Bat Dung. Milky to Bat Dung. Come in, Bat Dung. Bat Dung here. What's up, Milky? Det er åpenbart en eller annen meta-historie her som har ingenting med hovedhistorien. And they're walking through like a huge gate. I'll need to get closer to get a shot. Roger, Red Eye and me are following one into a shady street. We brought two Uzis in case things go sideways. Hold on, there's something else over there. Gameplay-messig så har dette spillet her så langt oppfylt det jeg forventet, men historiefortellingsmessig så har det vært noe helt annet. Så dette er jo kjempegøy. Jeg forventet noe litt mer straightforward enn det vi har fått. Ja.
Jeg er veldig fornøyd med den nynorske oversettelsen. Trykk A for å handle frem. Jeg er trist for at det ikke var voice acting på nynorske. Ja. See if you can see the Viking Hell lady in charge. What's her name? Helen? It's Hell. Wait. Hvorfor har goblinene tatt over Helheimen? What's goblin Koblin doing in Viking Hell? Travle tusser. Ask that guy what's happening here. Hey man, what's up? Oi, der trekker jeg mikrofonen. Nå vet jeg ikke hvor inngående kunnskap dere har for nordmytologi generelt sett. Men føler dere at dette spillet så langt representerer den norrøne deres forståelse av norrøn mytologi på en god måte? Åh, oh, ikke akkurat dette jeg lærte på ungdomsskolen eller videregående. Hva med deg, Grim? Nei, det var like bra dette her som Marvel-filmene. Det er jo en god sammenligning, da. For altså, igjen, de tar de eksisterende tropene, eller de eksisterende historiene, og så leker med dem på en veldig leken måte. Og det gjør jo også Marvel-universet, kanskje. Men jeg må si at når det kommer til Marvel-universet, jeg har alltid vært sinnet på hvordan de representerer Thor, og så klart Oscar, og alt sammen. Selv om filmen er underhånden, men jeg er jo en veldig en konseptpurist, sånn sett. At når noen har laget en karakter, når noen har laget en setting, når noen har laget fiksjon, så har de også evig eierskap, synes jeg, til da den settingen, den figuren og så videre. Så hvis alle andre som da lager sine versjoner av den, misliker jeg automatisk. Så de da har laget sin versjon av Thor, og sin versjon av Valhall, nja, det er bare tull, synes jeg. Men det er jo så klart kun mine egne fordommer, det. Jeg tenker alltid at det er litt moro med forskjellige varianter. For at du har på en måte originalene. Men original kan du lese om igjen og om igjen og om igjen. Og så får du nøyaktig det du har lyst på og forventer. Mens hvis du får noe helt nytt, så er det liksom noe helt nytt. Og da er det ikke meningen at det skal være nøyaktig likt. Ja, men hva hvis de feilrepresenterer viktige karakterer og sånt da? Tenk deg hvis du var veldig, veldig glad i Sherlock Holmes. Og så kom det noen og skrev en ny Sherlock Holmes-bok, der godeste Sherlocken oppførte seg som en eller annen teit karakter som ikke var Sherlock Holmes. Har ikke du blitt litt irritert da? Nei, hvis jeg hadde lyst på den gamle Sherlock Holmes, så bare leser den gamle Sherlock Holmes da. Ja, men ville du allikevel tenkt at dette her er en bra Sherlock Holmes-bok? Hadde du tenkt at dette er jo ikke Sherlock Holmes, hvorfor har de skrevet den i det hele tatt? Ja, hvorfor kaller du da Sherlock Holmes hvis det er noe helt annet? For det der liksom, altså, det er litt sånn som med originale Fallout, Fallout 2 og Fallout 3. Bethesda sitt Fallout er jo på ingen måte Fallout som Fallout 1 og Fallout 2 til Black Isle var. Og det betyr ikke at Fallout 3 og Fallout 4 er dårlige spill. Den diskusjonen kan vi ta en annen adressen. Men poenget mitt er at det er så forskjellig at jeg egentlig føler å kalle det Fallout, det er feil. Ja, men jeg tror... Men der vil sikkert du vært uenig siden igjen. Du ser ikke den... Du trenger ikke den... Du har ikke den puristinnstillingen som jeg, kanskje. Ja. Hva tenker du der, Jeanette? Hvis noen hadde laget et nytt Dragon Age som egentlig oppførte seg som Gears of War, hva hadde du tenkt da? Så hvis de hadde virkelig bare rotet til hele mytologien og alt rundt det, så ville du ha blitt ganske irritert, fordi at det er jo det hele universet bygget opp rundt. Så jeg skjønner liksom frustrasjonen din. Men det er jo liksom norrøn mytologi er jo såpass... vi vet jo hva det er, liksom. Så noen nye tolkninger av karakterer, ikke helt, altså det synes jeg er ok, men det kommer jo litt an på hvordan... Ikke helt fint i det, da. Nei, ikke helt, men det kommer an på hvordan de representeres, og... Jeg mener, har du sett American Gods? Nei, jeg hadde tenkt å lese den, men jeg kom ikke i gang med boken før jeg måtte levere den. Biblioteket har så kort lånetid på materialet. Altså, jeg har ikke lest boken enda, den står i bokhyllen min. Men jeg har sett serien.
Og der er jo det en haug med guder. Det er jo det som er hele kluet med den. Er jo at liksom USA er et samfunn som er samlet av masse forskjellige folkeslag og forskjellige, dermed også forskjellige guder. Og de har noen bananas tolkninger av forskjellige guder. og ja, der stusset det litt innimellom. Når du nevner det med, altså, med altså American Gods, det er jo Neil Gaiman opp her. Jeg er jo veldig glad i Sandman-serien. Mm-hmm. Og de gjenbruker jo alt av mytologi. Og det synes jeg er kjempekult. Men det er jo igjen, det som poenget mitt er ikke, hovedproblemet er ikke at de gjenbruker eksisterende figurer, selv om så klart jeg føler at de som originalt sett oppfant det er jo de som har den korrekte forståelsen av figuren. Men det er mer hvor autentisk de blir fremstilt av andre. Så sånn som Thor og Valhall i Marvel-serien, føler jeg ikke autentisk fremstiller det sånn som mitt inntrykk av det skal være. Så det er kanskje mer der problemet ligger, heller at altså, inntrykket ikke er autentisk, heller enn at de bruker karakterene på nytt igjen. Så sånn som med Sandman, sånn som med Fables-tegneserien, så føler jeg at dette representerer karakterene på en veldig kul måte, på en veldig måte som er i tråd med hvordan jeg oppfatter karakterene, uten at de nødvendigvis... Altså at nye folk som lager det, er ikke det som er problemet der. Mm. Jeg skjønner hva du mener. Og da er det igjen litt på det jeg snakket om med, altså hvis Sherlock Holmes ikke oppfører seg som Sherlock Holmes, da er det igjen at representasjonen av han må være sant til, eller true to the original. Jeg synes det er viktig at liksom grunnpilaren er der, da. Det som er Sherlock Holmes. Ellers så blir jo det, ellers så er jo ikke det som du sier Sherlock Holmes. Jeg skjønner. Og der er det igjen, der også, altså, der har du klagen med Fallout 3 og så videre. Men at, altså, dette her er jo, ja, det er jo i Fallout-universet, de bruker jo mange de samme tropene og så videre, men det er jo fremdeles ikke det samme, fordi Bethesda gjør ting på en hel måte, helt annen måte, ikke bare gameplay-messig, men også hvordan de forteller ting, og hva innhold, hva tema fortellingene går på, hva problemstillinger og så videre de ønsker å presentere, som gjør at hele historien, hele uttrykket blir noe helt annet. Og da føler jeg ikke at det er representativt for hva Fallout er lenger. Men igjen, grunnpoenget er at det er en forvisningsstilling som ikke nødvendigvis er noe som folk trenger å dele. Hvordan synes du at spillet er så langt, Grim? Så er det ikke... Det blir jo litt sånn repetitivt å kaste rundt på hodet og armer og... Eller blir det? Det er jo... Arbeid ut. Samme. Er kontrollen utfordrende? Er det det som spiller mot deg akkurat nå? Ja. Plukker opp i. Kan du bytte ut foten din med hånden sånn at du går på hendene? Nei. Eller ikke enda i hvert fall. Så du har ikke sånne Frankenstein-muligheter, du ser det? Ok, den bare kaster vekk hodet mitt. Da kan jeg kaste armen min. Jeg tror det finnes bedre måter å gjøre dette på, men... Oi. Jeg er ikke helt sikker. Dette her er jo... Oi, her er min hat. Spiller du vanligvis noe særlig av puzzle games, eller puzzle platformers game? Er det en sjanger som du har mye kjennskap til? Ikke spesielt, tror jeg. Hva med deg, Jeanette? Er det en sjanger du er glad i? Yeah. Altså, jeg spiller ikke mye ut av det, men altså, jeg er veldig glad i typ Limbo og Inside. Det er ikke så mye puzzles her da. Der bare beveger du deg til venstre, ikke? I Inside og Limbo? Ja. I alle fall Inside er jo kjempe mye puzzles. Har du spilt det? Ja. Kanskje jeg husker du, at det er Inside puzzles. Jeg har på drifte skryta på det. Du må jo skyve rundt på ting, og du må jo finne liksom måter å komme deg videre på hele tiden. Oi! Skal ikke det? Oi! Hva er det? Nå har begynt Frankenstein... Åja, det kommer konfetti når du klarer en puzzle. Man,
Oi. Spiller du mye puzzles da, Lasse? Nei, egentlig ikke. Sist, altså. Nå er jo plattformer spesielt er jo en staple når det kommer til konsolspilling. Vi har alle spilt diverse versjoner av 2D Mario i livene våre. Og det er jo så klart selve grunnsteinen av puzzlespill. Men puzzle platformers, da må det jo ha plutselig en haug med sånne her puzzles som må løses. Og jeg kan ikke huske siste gang. Du kan vel kanskje si at sånn I Wanna Be The Boss i de spillene der, at de er puzzle platformers. Ja, de er vel veldig puzzle platformers, er de ikke? Hvilke, sa du? Har dere spilt de I Wanna Be The Boss, I Wanna Be The Man og de der? I Wanna Be The Guy? Nei. Ok. Jeg vet hva det går i. Ja, for det er jo... Det er vanskelig å se for seg hva som skal skje på den skjermen du akkurat nå. Og det som, altså, du må øve liksom inn en spesiell måte å gjøre det på, fordi det skjer så mange endringer etter hvert, og så må du løse skjermen på en spesiell måte. Det er dårlig forklart, men poenget er at det er jo så klart veldig, veldig puzzle-basert, selv om det er veldig høyhastighets-plattformspill også. Så det er vel den type spill, Super Meat Boy også, som jeg har spilt mest. Men da er det jo liksom den hastigheten som er mer fokus enn puzzlesene. Her får jo du tid til å finne ut av ting. Dette er jo liksom mer, når det kommer til puzzle-nivået, så er det jo mer Zelda enn I Wanna Be The Guy. Uten at det går ut over innholdet. Men her er det liksom mer at du sitter deg tilbake og du tar deg tid, heller enn at du prøver liksom å rushe gjennom den. Det er mer Mario enn så, nei, det er mer Zelda enn Sonic, liksom. Men poenget mitt, svaret til spørsmålet ditt, nei, det er ikke det jeg spiller mest av. Det er jo i hovedsak strategispill jeg mest spiller. Strategi-rollspill. Men jeg er glad i puzzlespill, og horrorspill er jeg også veldig glad i. Selv om jeg er veldig pysete. Og horrorspill pleier jo så klart, og mye av gameplay i horror er jo ofte puzzles. Fordi, altså, hvis du er et horrorspill, der du skal slåss mye, da forsvinner mye av effekten i horror for meg i alle fall. Sånn som, hva er det heter? Det er der du er i verdensrommet, det er nekromorfer og så videre. Jeg er ikke sikker på om det er. Dead Space, den serien. Det er jo liksom, altså, det er jo jumpscares, det er jo horror-tematikk, men for meg så er jo ikke det et horrorspill på den måten som jeg ser etter det. Fordi jeg vil jo gjerne, altså... En viktig element i horrorspill for meg er jo at man ikke bare kan overvinne motstanderen med våpen. Ja. Så det er litt sånn som med Resident Evil også. Ja, altså, du har våpen som kan gi deg liksom et pusterom. Og ja, det er jo innenfor horror-sjanger, men det er ikke det jeg ser etter i horror. Da foretrekker jeg liksom heller ting som Little Nightmares og den type ting, der altså du må løse puzzles for å finne ut av dette her. Men egentlig så må du, når det kommer til motstander og så videre, så må du unngå de så mye som mulig. Spiller dere noe særlig med horrorspill? Nei, det mest horror jeg har spilt er vel egentlig The Last of Us. Ja. Og da har jo du de der zombiene som går rundt, og de er jo rimelig skumle. Altså, jeg krepper hele tiden, så... Du spilte vel sikkert gjennom puzzles, Horizon Zero Dawn. Det har vel du spilt gjennom, Jeanette. Ikke hele, faktisk. Jeg tenkte å ta det opp igjen nå. Nå kommer jo to av en sånn, så... Horizon Forbidden West, er det for deg. Ja. Ja, for jeg begynte jo på Zero Dawn når jeg kjøpte den til PS4 for en heim i tiden. Men det kom aldri skikkelig gammel, for liksom jeg følte at spillmekanikken er sånn, jeg føler at jeg har spilt dette før. Det er liksom ikke noe nytt og spennende i det. Og så begynte jeg litt historien, for når jeg gikk rundt i de der gamle bunkers og sånt, så var det litt sånn horroraktig, forventet liksom at det skulle skje et eller annet kjipt hele veien. Ja. Så jeg fikk liksom sånne horror-situasjoner til det. Men jeg kom aldri skikkelig i gang med det, så jeg vet jo ikke om det bare var fordi jeg var tidlig i spill og ikke visste hva jeg skulle forvente som ga meg de assosiasjonene, eller om det var også noe de aktivt prøvde og følelsen de prøvde å gi til spillere. Men du vil jo kanskje ha en bedre oversikt over det om dette her var noe som gikk igjen videre, eller om det bare var sånn creepiness i begynnelsen. Hva tenker du? Jeg føler at det var litt mer sånn at det ville gi en litt creepy stemning, men det var aldri noe sånn... Det var ikke et fokus på horror, for å si sånn. Nei, jeg følte ikke det. At jeg kom til å få en mareritt om natten, liksom.
Ja, for det virker jo altså som en power fantasy på mange måter, da du skal slåss på disse robot-dinosaurene, det er jo en viktig del av spillet. Og da er jo spørt sånn, jeg har hørt en som beskrev horrorspill som en impotence simulator, på en måte. Poenget er at du er maktesløs. Det er et viktig element med horror-opplevelser, og det er jo jeg enig med. At du ikke kan nødvendigvis slåss mot motstanderen, du ikke kan overvinne motstanderen, det synes jeg er et viktig element. Men igjen, som sagt, Horizon Zero Dawn er jo igjen en power fantasy, siden du skal slåss mot svære dinosaurer og ha det kult. Ja, altså det er egentlig et veldig, veldig gøy spill. Men det tar jo fryktelig mange timer å spille gjennom. Ja, for det følger jo denne klassiske Ubisoft Open World-modellen, med at altså, du har jo dine objectives, du har jo den historien, men så er det jo også veldig mange sånne frie objectives du kan gjøre så veldig, veldig, veldig mye til, og for min del skyld betyr det at jeg gjør på mange frie ting hele tiden, og så spiller jeg meg lei av spillet i løpet av det, og så kommer jeg aldri noe særlig langt videre før jeg legger det på meg. Mm. Ja. Og det er jo kjipt. Jeg er jo en litt sånn completionist som liker å liksom gjøre alle mulige, være innom alle mulige krinker og kroker i et spill. Men det er vanskelig med sånne spill. Ja, det tar jo så vanvittig lang tid. Ja, for du spilte jo veldig mye Last of Us 2 nå. Det var kanskje i fjor det da. Men det er 100% du også, ikke? Det har jeg spilt 3 ganger på en år. Altså, jeg elsker det spillet. Og jeg klapper på de samme plassene hver eneste gang. Jeg tenker sånn, du blir forberedt på det. Ja, ja. Nå skal jeg kveppe, og så kvepper jeg. men det, altså det er jo ikke, det er jo et, ja, det er et spill som, altså horror-elementet med zombiene der er jo, zombiene fra eneren til toeren har jo hatt en enorm utvikling. De er jo mye farligere og mye mer dødelige på en måte nå. Men så har du, egentlig så har du de menneskelige, Det var et fint kart. Beklager for at jeg har brutt deg. Det er liksom fraksjoner av grupper som har dannet seg da, etter denne apokalypse-greien, zombie-apokalypse-greien. Og det er jo de som egentlig er de skumle. Ja, for det er menneskene som alltid er den verste fienden i sånne settings. For vi har vel alle lest, eller jeg vet ikke om dere har sett eller lest, men i alle fall The Walking Dead-serien, så er det jo alltid zombiene, det er jo et bakteppe, men den egentlige utfordringen er jo alltid alle menneskene man møter. Ja. Det er vel kanskje det som er moralen i sånne zombie-apokalypse-greier med at det er så greit. Den største fienden er ikke nødvendigvis naturkatastrofen, eller hva du vil kalle det, som er rundt deg, men at du ikke kan stole på andre mennesker. Det er jo et ganske, ganske grimt verdenssyn, da. Ja. Det er noe sånn det. Men du er jo ikke en klassisk zombie nå, Grim. Eller føler du at du er litt zombie siden du kan slenge rundt på kroppsdelen din? Har du forholdt deg til det, hva du egentlig er i denne verden av masse spøkelser og zombier, og gud vet hva? Eller er du bare Bjørn? Bjørn Hammer Party? Ja, jeg tror jeg føler meg mest som bare Bjørn, egentlig. Jeg tror ikke det er. Jeg skal ikke gjøre disse oppdragene. Hvor er det jeg egentlig skal? Det er mitt spørsmål. Ja, veldig fint kart, Jan. Jeg nevnte det. Jeg avbrøt ikke nettopp å si det, men det der kartet er veldig stilig. Jeg likte det. Så kan du ikke dø i dette spillet? Er det en... Jeg tror det er det vi lærer, ja. Ja, du falt ut på kanten og falt fra hverandre. Men jeg tror det er like rest å prøve å gå frem som å prøve å gå tilbake. Nå har jeg allerede kommet hit. Eller er det mulig å raske reise? Nei... Hva er objektet nå? Hva er... The objective? Oppdrag. Altså, det står jo her videre. Skal hjelpe Pesto. Hvem er Pesto? Er det han personen du møtte tidligere? Det er ikke han døden, men en annen. Jeg må få tusen. Ok, sorry. Jeg gikk helt feil. Ups. Nå må jeg gjøre sånn. Nå må jeg tilbake igjen. Den må uansett hele veien.
hit. Har du rett og slett løst for mange puzzles som kom for langt frem? Er det det som er problemet nå? Nei, jeg trodde... Jeg forstod ikke at når jeg skulle tilbake igjen, så måtte jeg... Det er like altså, weird denne, her gang. Bare denne kroppskomikken her er jo et selling point for meg, føler jeg. Hvorfor har du mistet? Det var armen min. Jeg er glad for hodet ditt. Ok, jeg er nødt til å gå andre igjen. Ups. Men nå ser vi virkelig altså puzzle-elementen. Liksom du må huske å kaste av de kroppsbitene på rett måte for å komme igjennom. Ja, for også er det noe greier med at du kan hoppe mer jo mindre kroppsdeler du har på deg. Ja, for jeg har merket det at når du kaster av deg i hodet, så hopper du mye høyere. Ja. Det føles jo litt rart, men det er jo, altså, du har jo mindre vekt, så jeg forstår jo den logikken hvis vi skal ta og legge inn logikk i dette spillet her. Logikk er det jo så klart, men realisme var det ordet jeg egentlig så vet. Du må jo ha en eller annen logikk som folk klarer å føle hvis du skal lage en eller annen type puzzle-spill. Ellers blir det jo... For det er veldig mange klager over, som jeg irriterer meg over selv, er jo så klart puzzle-spill som følger såkalt Moon Logic, der du må... Du må være den som har laget spillet og laget puzzlene for å forstå hvorfor du skal gjøre det sånn. Og der er jo altså poenget det... Du kan gjerne gjøre ting abstrakt og rart og sånn at det følger liksom en spesiell spill-logikk, men da bør det være en logikk som folk kan finne ut av på en eller annen måte. Og det er ikke alltid alle utviklere like flinke til akkurat det. Oi, hva bruker du bærene til? Ja, det var mitt spørsmål også. Ja, nei, hvem vet? Veldig langt vekk fra hovedet ditt. Du må jo være en eller annen måte som nullstille ting på. Jeg tror du mistet en arm. Kan du snakke uten hodet? Det er jo... Vel, mange er veldig flinke til å snakke uten innhold, så det er vel litt det samme. Og det var dagens politiske beskjed, men nå begynner det å nærme seg her, så jeg tror egentlig vi må ta og begynne å gi oss der, med mindre du var noe spennende du ville forsøke. Oi, er dette et nytt kart? Nei, jeg tror at fordi at hodet mitt fremdeles er det som snakket med den tussen, eller goblinen, ja. Så bugget spillet ut fordi jeg ikke har med meg hodet. Allerede nå så har du begynt med speedrunning og breakerspill, altså. Der har du Grimmie nøtteskap. Det er ikke godt nok med sånn spill det skal være. Han er nødt til å, han er nødt til å gjøre det kompetitivt. In the game. Men kan du ikke hoppe mellom... Nei, hvor er hodet ditt? Det er jo ikke... Hodet mitt er på et annet kart. Og armen din var jo på et annet kart. Yep. Jeg vet ikke om hun løper rundt uten kroppsdelene sine, som oftest å anbefale, altså. Ja. Nå må jeg se om... Kan jeg få litt tilbake igjen enkelt med å så liksom hurtig kjøre? Sånn at summonen de tenker det? Ja. Summon head. Nei, det gjør de ikke. Ja, ok. Ja, ja. Ja, så moralen av historien er jo at du ikke går fra hodet ditt. I hvert fall ikke hvis du ikke vet hvor det er, for det kan bli litt problematisk. Slusset her. Ok, nei, men du, vi er jo på klokken tre. Ja. Ja, nei, vi får ta de avsluttende minuttene, tenker jeg. Vi pleier jo her på slutten av første timen av å spørre da om... I begynnelsen så gikk vi jo gjennom hva våre forventninger til dette spillet var. Og nå som vi har sett en del av det, vi har snakket litt rundt det, så kan vi også se om faktisk dette spillet har levert det vi forventet, eller om det har gitt en helt annen opplevelse. Så vi kan jo begynne med deg, Grim, du som er mann med kontrollene, som har faktisk fått følt dette spillet her. Føler du at dette her var som du forventet, eller har det vært noe helt annet? Jeg tenker at det var... Nei, jeg hadde ingen forventninger, så det er jo noe annet enn det jeg forventet. Det var mer puzzles enn jeg hadde forventet. Og absolutt mye mer narrative elementer enn det jeg hadde forventet.
Da kan vi gå videre til deg, Jeanette. Du er jo kjent med Manuel Samuel, så du er kanskje kjent med den type humor, hvis dette her er noe som går igjen og er i dette spillet. Så du hadde jo kanskje flere forventninger, eller en bedre oversikt over hva man kunne fått. Føler du at dette her matchet opp til det du forventet? Ja, absolutt. Akkurat så morsomt som jeg tenkte at det skulle være. Og veldig crazy gameplay. Ja. Ja. Men for egen grunn så har jo jeg kun sett bilder og korte videoer av det, så jeg visste jo bare at dette var en hovedperson. Jeg har lest selling pointer som er at det er masse gøy puzzles, og du har denne absurde kroppsdels-greien her. Men jeg forventet jo ikke at dialogen skulle være så gøy, at fortellingen skulle være så gøy, at så langt han døden virker som en underholdende karakter. Og at altså, puzzlene, de virker ikke så lette som jeg ofte er redd for at det skal være i sånne spill, men at dette her gjerne er noe som kan bli litt sånn en hjernetrim, som kan være gøy, men også frustrerende å drive på med. Mm. Så langt har jeg gjort et mye bedre inntrykk enn det jeg forventet, fordi jeg generelt sett har lave forventninger på spill som jeg ikke med en gang blir tatt av. Men så langt har jeg positiv innstilling. Men det siste ritualet vi pleier å ha, skulle du legge til noen dager? Nei, jeg er klar for det siste ritualet. Ja, det siste ritualet vi har her i første timen av er at vi går gjennom raskt ja eller nei om vi tenker at vi skal spille dette her videre nå etter vi har sett på strømmen. Så vi begynner med deg igjen, Grim. Ja eller nei? Ja, vi er mjød til Odin og sier ja, faktisk. Ok. Mjød til Odin og ja. Det høres ut som en bra kombinasjon. Hva med deg, Jeanette? Er du ja eller nei? Ja. Du og ja? Ok. Yep. Og jeg er også på ja, for jeg synes dette ser så kjempeskjeft ut. Og igjen, jeg klaget over at jeg håper ikke på mye fortelling. Men det virker som at nå som Grim har kommet litt inn i det, at fortellingen har tatt litt baksete, og nå er det puzzle-løsning som er hovedfokuset, og det var det endelig det jeg håpet. Ja. Så her er det faktisk første spillet i historien på første timen av, som har fått 3 yeas. Så det er jo noe som er imponerende i seg selv. Absolutt. Men ja, hva sa du, Grim? Ja, absolutt. Men som sagt, dette her er et spill som Norsk Filminstitutt har støttet og kjøpt inn til bibliotekene. Så dette her er jo noe som er tilgjengelig i bibliotekene som har teknisk utstyr som kan bruke dette her. Så hvis du kommer innom et bibliotek her i Bergen, så vil vi nok ha muligheter til å kunne presentere dette til deg på en eller annen måte. Så det er bare å komme innom og si hei, så finner vi ut av dette her. Altså. Hvis du heller vil spille det direkte selv, så er det jo bare å finne ut av hvor spillet ligger på nettet, og kjøpe det. Det er jo alternativ nummer 2. Det er jo kanskje også lurt å støtte og utvikle med Perfectly Paranormal og kjøpe spillet deres, hvis du synes det er kult. Men da tror jeg det er nok for i dag, altså. Nå er det sol, klokken er forbi klokken 3, og arbeidsdagen er egentlig over, så nå må vi også gi oss for i dag. Jeg har vært Lasse, og med meg har jeg hatt Jeanette og Grim. Jeg har ikke hatt med meg hele enn i dag, selv om jeg påstod det i begynnelsen. Hun har sletet, stakkars, med Bobcamp. Det er ikke så synd om. Hele dag. Så vi får se henne neste gang. Nå tar vi en liten sommerferie. Og hvor tid vi begynner opp igjen etter sommeren er litt avhengig av. Det skal jo være regjeringsvalg til høsten, og biblioteket pleier jo å være veldig sentral når det kommer til forhåndsstemming og så videre. Så hvis du ønsker å forhåndsstemme, så må du huske at biblioteket er et fint sted å forhåndsstemme. Og det er jo da i august til september dette her skjer. Men på grunn av forhåndsstemningen, og på grunn av sommerferien, så er det mulig at det er en liten stund til vi er tilbake. Men ta og følg oss her på Twitch. Hvis du ser det etter sendetid, så følg oss på YouTube. Følg oss gjerne begge steder, og følg med neste gang vi er aktiv. Men da, til neste gang, så får dere ha det bra. Ha det bra! Ha det bra!